Hei, jeg heter Susanne, og i dag så skal jeg prate om tegneserieboka «Ti kniver i hjertet» av Nora Dåsnes. Den handler om Tuva, som spiller i korps og bor med faren sin, og går siste året på barneskolen. Tuva er opptatt av å bygge hytter i skogen sammen med vennene sine, Linnea og Bao. Men så får Linnea kjæreste, og får ikke den samme tida til å bygge hytter sammen med Tuva og de. Og Tuva rives mellom å ville være i barndommen og det barnslige og leiken sammen med Bao, og også ville være kul og innenfor. Og det er noe man kan kjenne seg igjen i, mange, tror jeg, både barn og voksne, når man leser det. Det er en god historie med ganske fine tegninger og godt skrevet. Og Tuva forelsker seg i Mariam, som kommer inn i korpset. Og kan man da fortsatt være forelsket i en jente og like Marcus og Martinius? Den her tar opp mange tanker rundt det å være ung, og det å forelske seg og finne seg og famle for første gang, og er en veldig varm og klokt skrevet historie. Og til høsten kommer det en selvstendig oppfølger om Tuva, så det kan vi glede oss til. Thank you.